Er det ikke et vakkert syn? Nok en godt gjennomført jobb. Hva er det, Kavis? Karrieren står på stedet hvil, Millward. Vi har jo reklame over hele London. Barna synger sangene våre og... Men det hjelper ikke det grann. Se nå her da. Åh, salg på tebrød. Nei, ikke det. Det andre der. Det er en dyster tid, Millward. Jeg vil skrive sanger som gir lys og kjærlighet. Sånn som respektable komponister gjør. Om jeg kunne gjøre én ting, bare én ting, så skulle jeg gitt London kjærlighet. Er det for mye? Men hvordan? Ja, hvordan? Millward, jeg fikk en idé. Åh, den beste ideen noensinne! Bedre enn denne dumme barten. Dette er sjansen vi har ventet på. Jeg er med, Kavis. Og akkurat i tid til jul. Julestjernen. Det blir stort, sir. Tusen takk igjen, sir. Jeg vet ikke hvordan vi kan gjøre gjengjeld, sir. Slapp av. Jeg skal nok finne på noe. Adjø, Kavis Millward. Adjø, onkel Nesser. Millward, har Seymour kommet? Nei, ikke enda, Kavis. Han lovte å komme, sant? Ja. Han har aldri vært sen, hæ? Nei. Når så du han sist, da? I går. Kanskje den nye oppfinnelsen skar seg. Kanskje han solgte til noen andre. Eller den gikk i luft da. Ohoi, pass opp. Løype. Avveil, avveil. Ohoi. Ble du ferdig? Ja, Seymour, har du den med? Jep, det er denne. Det er utrolig. Og hva går den på? Rakettkraft. Her ser vinneren av dronningens hesteløse vognkonkurranse. Vant du? Nei, men det skal jeg. Om en uke. Suverent. Seymour? Mens tyskerne driver og fikler med en forbrenningsmotor. Millward? Bare vås. Og så er det min venn Stanley med dampvogna si. Glem det! Nei, rakettkraft! Det er fremtiden, ser du. Au! Unnskyld! Kan jeg ta en prøvetur? Hæ? Vær så god. Millward. Ja, Kavis. Ta en titt på den plakaten der. Den plakaten? Ja, Millward, den plakaten. Hva står det på den? Prinsessen og rødleggeren. En spektakulær musikal. Ja, og hva står det under titlen, Millward? Av Kavis Appithart og Millward Phelps. Det er oss. Ja, det er oss, Millward. Og når står det at premieren er? På julaften. Om 3 dager. Ja, nemlig, Millward. 3 dager til premieren. Men det er et lite problem med det, Millward. Er det ikke... Problem? Du er ikke ferdig med å skrive den! Ja, men jeg mangler et rimord. Du mangler et rimord. Pølse. Pølse? Seymour, har du med utstyret? Jeg har det her! Millward, du må skrive ferdig manuset, og du må skrive det fort som vinden! Jeg skal prøve! Nei, vi skal ikke prøve, Millward. Nei, denne gang skal vi gjøre det. Vi har aldri fått en sånn sjanse, Millward. Hvis din onkel ikke likte oss, vil vi aldri fått låne teatret. Men hvis det går dårlig, må vi fortsette med tekstreklame for Dørlings Dental Vox. Jeg vil ikke fortsette der. Nei, nå har vi sjansen, og den skal vi gripe. Vi har sjansen nå, så nå gjelder det å satse alt. Vi har sjansen nå, den er helt eksepsjonell. Vi har sjansen nå, se ertene de danser alt. Vi har sjansen nå, på vår premierekveld. Så hva er oppi? Millward, i vår moderne tid holder det ikke å ha en god historie å fortelle. Nei, vi må vise publikum noe de aldri har sett før. Har du en ape som kan jodle? Nei, Millward. Elektriske lys! Det spektakulære er tingen. Kult! Men har ikke det Kongelige Teater på vestkanten elektrisk lys allerede? Jo, på bygningen. Det er jo enkelt. Men vi skal vise dem noe som aldri har blitt gjort. Vi skal ha elektriske lys i selve kulissene. Wow! Klarer du det? Mulig det er en brannrisiko, men... Men når man har sin store sjanse, må man iblant ta store sjanser. Hæ, Winston? Jo visst, monsieur Appithart!
Vi har sjansen nå. Så vi setter alle kluter til. For sjansen nå, så vi kjører for full steam. Vi har sjansen nå. Ja, de vil ha futt og smell og sprell. Sjansen nå. Så gå og finn ditt rim. Nå, Winston, fått napp hos kronprinsen. Jeg snakker med ham nå. Hallo, prins. Mener du kronprinsen? Prins Fredrik? Ja, visst. Tronarving og Englands fremste teaterkritiker. Et godt ord fra ham, og publikum strømmer til. Ja, men kommer han da? Han kommer nok, bare han får høre hvor flott det blir. Og at hans yndlingsskuespillerinne er med, Effie Pickering. Hæ? Effie Pickering med i musikalen deres? Ja, ikke enda akkurat, men jeg kan... Men hun er på kontoret hans! Hva? Miss Pickering, så fint du kunne komme. La oss gå rett på sak, Monsieur Applecart. Appythart. Oui. Du har 2 minutter på å overbevise meg om å bli med i denne musikal Prinsessen og Rør. Det er prinsessen og rørleggeren. Rør, det betyr rot. Mens en rørlegger er en håndverker som jobber med å... med rør. Den klokken tikker. Ja visst. Vi har en flott historie om en trist prinsesse og en snill rørlegger og kjærlighetens kraft. Du skjønner, på lille julaften blir prinsessens vask tett, og så ringer hun altså rørleggeren. Men uten at rørleggeren vet det, er prinsessens rør magiske rør. Og mens han jobber med dem på julaften, så... Får han besøk av julens 4 ertefer! Vi er ertefer, vi kommer hit med julefred, for vi er julens 4 ertefer! Ja, den er bra! Åh, sukkerrørfeen! Skjønner du? Nå, monsieur, jeg skjønner det heller ikke, men det blir elektrisk lys! Det kongelige teater har også elektrisk lys. I kulissene? Kan du virkelig få til det? Åh, ja da. Men kom med kronprinsen da, for du vet det vil ikke gå bra uten et godt ord fra kronprinsen. Ja, selvsagt. Han skal nok... Jeg lover at han... Jeg er snart tilbake. Effie Pickering? Ja, jeg vet hun er deres favoritt. Oui, hun skal... ganske sikkert... Vent litt! Pølser? Gjølster? Rørelser? Si at prinsen kommer. Hvis Miss Pickering er med, er prinsen med. Ja, hvis prinsen er med, så tror jeg Miss Pickering er med. Så hvis du ordner prinsen, ordner jeg Miss Pickering. Ok, og du ordner Miss Pickering, så jeg kan ordne prinsen. Nettopp. Sprølser, trølser, fallende lølser. Vær du sikker, prins Fredrik kommer garantert. Meget interessant, Monsieur Applecart. Jeg skal tenke på det. Appythart. Så får jeg beskjed i morgen? Nok tenkt. Jeg blir med i showet med lys og rør og erter. Det er flott! Så de kommer! Fantastikk! De vil ikke angre! Og det beste med det er at det er til en god sak. Du skjønner, jeg har merket at det er en mangel på kjærlighet blant folk her i byen. Stølse! Og jeg har en teori om at en storslagen forestilling fylt av skjønnhet og elektriske lys kan få folk til å elske hverandre. Jeg øver aldri før 10. Jeg jobber ikke med dyr og barn. Adieu, monsieur Applebart. Appythart! Vi klarte det. Hun er med! Og prinsen? Han kommer! Dølser, grølser, fornølser. Dette blir stort, og nå mangler vi bare det rime. Mølser, krølser, følelser! Og rørleggeren spiser pølser, og han lar prinsessen få mest. Kan det vekke varme følelser? Kanskje syns hun at han er best? Gull, Millward, det er gull! Vi har sjansen nå, og hvis alt går etter planen. Vi har sjansen nå. Med en god poet. Vi har sjansen nå. Ja, på selve julekvelden skal vi fylle byen med kjærlighet. Det går akkurat som jeg håpet. Hva?
helt fersk juleforestilling i St. Barts kirke på julaften. Ok, du tar Charles Street, Cross Street, Carnaby og Pudding Lane. Det vil ta hele dagen. Ja, ta med matpakka da. Edmund, det er for tungt for meg. Jeg må ha en pause. Pause? Vi kan ikke sette opp Londons flotteste julespill hvis vi skal ha pauser hele tiden. Edmund, jeg tror ikke jeg kan være sau. Hvorfor ikke? Jeg tror jeg er allergisk mot bomullsdotter. Ta en klype på nesa, så går det bra. Går det bra, Edmund? Ja da, pappa. Vi er litt etter skjema, men hvis du hjelper til, så tar vi det nok igjen. Det skulle jeg gjerne, men jeg har et ærend. Det er en familie på andre siden av byen. De er arbeidsløse, og de har ikke mat i julen. Så jeg tar med noe bort til dem. Åh, pappa, må du det nå? Forestillingen! Er ikke så viktig som å hjelpe folk i nød, Edmund. Det var det Gud gjorde i julen. Han kom til oss for å hjelpe oss, og vise oss at han elsket oss. Og hun skal føde en sønn, og han skal kalles Emmanuel. Gud med oss, og jeg vil vise den familien den samme kjærligheten. Så kommer jeg tilbake. Ok. Men kjøp noe glitter da. Og forresten, kirkerådet hadde møte og fant ut at dere kan få bruke julestjernen til spillet. Hvis dere er forsiktig med den. Moyer legger den i skapet ved siden av bordet til deg. Åh, takk pappa. Dette blir supert. Unnskyld meg, min gode mann. Unnskyld meg. Bare en ungeflokk, jo. Med et kirkespill. Ingenting å bekymre seg for. Jeg er jo tross alt stjerneprodusent. To priser for en glimrende jobb for dentalvoksindustrien. Hva er egentlig den julestjernen, forresten? Unnskyld, spurte du om julestjernen? Ja. Ja, visst ja. Julestjernen fra Canterbury. Et godt bevart eksempel på det sjette århundrets metallkunst. Gitt til Canterburys munker av St. Gregor den store 4. august 592. Den vakre femtakkede stjernen i gull og sølv hang senere ved kong Edvard Bekjennerens, William Eroberens og Jakob den Lates hoff før den falt til ro i kirken du ser bak deg i 1638. Hvorfor spør du? Det er ikke så farlig. De skal bare bruke den i et julespill. Milde himmel, er du sikker? Ja. Er det mulig? Stjernen har ikke vært utstilt siden 12. februar 1803, grunnet mulig sikkerhetsrisiko fra kong Karl den griskes menn og Cedric den jeg eter alt stjerneformet. Det er en sensasjon! Hvem er du forresten? Arthur Hollingshead, reporter fra Londons postkassett. Unge mann, du har gitt meg et fint oppslag. Det er verdt et par pens. Stopp pressen! Jeg har en lekker misken! London må få vite om det kirkespillet! En stor avis som London Postkassett har vel mer enn nok uten en liten kirkespill. Ja da. Det står at det er ingen som har sett julestjernen på 79 år! Det står... Enhver respektabel borger vil ønske å være til stede under gjenavdukningen av den dyrebare gjenstanden under julespillet i St. Barts kirke på julaften. Wow! Vi må gå! Det blir storslått! Hei, dere har jo premiere den kvelden! For en sammentreff! Så dette kan nok gi oss litt færre tilskuere. Litt? Det står jo nærmest at man er et ukultivert svin hvis man ikke ser stjernen. Ja, det er kanskje ikke fullt så ille. Hva har jeg sagt hele tiden? At du ikke kan ta tunge løft, fotballskade. Nei, utenom det. Hva er det andre har sagt hele tiden? Jo, for at en premiere skal bli vellykket. Må du få med et godt ord fra kronprinsen? Det husker jeg. Akkurat. Vi trenger bare prinsen på premieren. Han kommer, ser den, skryter av den, og bingo, vi er store slem. Vi trenger ikke publikum. Bare prinsen er der. Og med mindre det skjer noe, så kommer han. Jeg tar den! Hallo? Prins Fredrik? Ja, hei! Ja? Gjør du? Vil du? Skal du? Ikke det. Nei vel.
Ja, ja. Adjø! Det var prinsen. Og? Han likte dentalvoksreklamen vår, men har alltid vært fan av stjernen. Han sitter på første rad på kirkespillet. Han kommer ikke. Ok, vi klarer dette. Vi er en smart gjeng. Noen forslag? Jeg har kvitteringene for pæren og telefonen. Kanskje vi kan få igjen penger? Åh, jeg kan gå tilbake med kostymene. Bortsett fra den Winston sørte sendet på. Dere, dette var jo sjansen vår. Den store sjansen, ikke sant? Vi skulle sette opp et show så stort, så storslått, så opplyst, at det skulle spre kjærlighet i London. Kanskje det ikke er så viktig for dere? Kanskje dere tenker, kjærlighet? Nei, det er vel nok av. Byen er jo full av det! Vel, hvis dere mener det, så trengs ikke et show som dette. Og mine herrer, la meg være den første som viser dere på dør! Nei, vent. Åh, Kevis, lukk døra. Vi støtter deg. Ja, men det er flott. The show must go on, ikke sant? Ok, vi må få prinsen til å komme. Men han skal dra oss i kirkespillet. Så hva gjør vi? Vi kidnapper han. Er det lovlig? Nei. Kom igjen, tenk nå. Ja, jeg tror prinsen bare ville komme til vårt show hvis han hadde trodd det ble enda flottere enn julestjernen. Eller hvis vi kidnapper han, som jeg nå hører er ulovlig. Vent. Hva sa du? Eller hvis vi kidnapper han som... Nei, Millward, hva sa du? Jeg sa at prinsen bare vil komme hvis han tror showet vårt blir flottere enn stjernen. Og det er det ikke. Nei, men det kan bli det. Ok, fra toppen. Takk for at du kom så fort for vasken min er lek. De som er på det tror det er jeg tette bare sprekk. Under denne bekken, det er der jeg tror det leker. Det skal jeg tette så det rekker. Bra, bra! Ikke verst, hva? Slett ikke verst. Kunne vært større, da. Hvordan går det med pærene, Seymour? Jo, det kommer seg nå. Men det er ikke mer plass i kulissene. Hvem sier vi bare kan ha dem i kulissene? Med følelse! Ja, røsten har herjet i nord og i sør. Så her må alt byttes, alt er bare rør. Flott! Seymour? Du får det sikkert i orden fort, ikke sant, Seymour? Ja da. Da er det på tide at vi ringer prinsen. Han blir nok i fyr og flamme av å høre dette. Det ringer. Her, ta på denne så jeg kan fortsette. Ja, prins Fredrik. Ja, hallo. Dette er Kavis Appithart, dentalvoksfyren. Ja, det gleder dem sikkert å høre at showet vårt, prinsessen og rødleggeren, er meget mer storslått nå. Jeg kan til og med si mer storslått enn julestjernen. Og ja da, jo, sangene er større, og ja, setten er større, og hør nå, vi har elektriske lys i kostymene. Ja, det har aldri vært gjort før, og det er litt av et syn, altså. Ja, sør, jeg forstår. Ja, sør. Adjø, sør. Hva sa han? Han sa at han kommer bare og ser hvis vi også har en julestjerne. Hvis vi har en julestjerne? Hvordan skulle vi kunne ha en julestjerne? Det finnes bare én. Ja. Og den har kirken. Ja. Og hvis det bare finnes én, og de har den, hvordan kan vi få en julestjerne? Åh, sånn, ja! Nei, men hva er det da? Takk for hjelpen med middagen i damenes avholdsforening, Moyer. Alt i orden, pastor. Jammen kan de spise til å være så avholdende. Det holder vi for oss selv. Forresten, la du julestjernen i skapet? Åh, ja da.
Men tenk opp av nervene løs og la den ligge ute hele natta. Det finnes desperate folk i denne byen som gjerne skulle hatt kloa i den. Møyer da, vær nå ikke så mistroisk. Dessuten må enhver som vil ta den forbi deg. Nå ja, pastor. Jeg bare nevner boksemesterskapet 1851, verdensutstillingen. Nummer to på rankingen. Jernneven Møyer, hva? Ja, men det er slutt på boksing for meg nå. Det var den gang. Vel, vi låser ekstra godt i kveld for sikkerhets skyld. God natt, Møyer. God natt, pastor. Millward, er du med? Hva gjør du? Jeg ber om å bli spart for jernneven til Møyer. Nå må du holde opp. Får ikke vi tak i den stjernen, er vår karriere ved teatret over. Åh, der er den nok. Det føles ikke riktig å stjele den stjernen. Åh, nei, vi stjeler den ikke. Vi bare låner den. Når vi har hatt premiere, leverer vi den tilbake. Ja, så? Ja, visst. Dessuten gjør vi ikke dette for oss. Vi gjør det for London. London? Ja, helt klart. London roper at vi skal låne stjernen. De nærmest trygler oss om å låne stjernen. Jeg hører dem ikke. Det var en metafor. Stol på meg. Det er det rette å gjøre. Wow. Har du sett noe sånt? Ligner på en skilpadde. Ja, jo, kanskje det, hvis du ser det sånn. Men i gamle dager så den nok ut som en vakker stjerne. Eller en skilpadde. Hør her, Millward. Jeg blåser i om den ligner på en frosk på en sykkel. Dette er det prinsen vil ha. Dette skal vi ha med i showet vårt. Nå tar du den, og så går vi ut før vi vekker hva han nå heter. Ok. Millward, hører du noe? Ikke en lyd, Kevis. Hæ? Hvem der? Å, søren. Vi må løpe. Hei, dere der. Hva er det dere finner på? Hæ? Stjernen? Ok, nå er jeg sinna. Fortsettelse følger.